heldig at vi er her, noen av oss. Nei. Det er helt overbevist om. For Gud, han gjør store ting. Og vi er midt i det nå, så han fortsetter i kveld. Det er jeg helt sikker på, og i morgen. Jeg skal dele et vitnesbyrd, fordi jeg kan jo si litt bakgrunn, for jeg er fra Holmestrand, og fra samme menighet som Solfrid og Lisbeth og Bjørn. Vi er et bra team fra Vestfold her, og vi har gledet oss til å komme hit. Det er første gangen jeg er her, første gangen jeg er på disse turene til Solfrid i det hele tatt. Men jeg visste det at jeg skulle si ja til å være med. Hun ringte meg, så visste jeg at jeg skulle si ja med en gang. Men jeg måtte se litt i kalenderen og litt sånn, men jeg var kjapt å bekrefte. Jeg visste at dette var noe spesielt, og at jeg sa det også til Lisbeth når vi kjørte oppover, at dette blir et vendepunkt for flere av oss. Og jeg visste at det i hvert fall gjaldt meg. Så jeg var veldig sånn sulten på at Gud skulle gjøre noe nytt i livet mitt. Jeg har opplevd mange spennende ting før. Vi har vært på mange alfavikner. Så mange at jeg er ikke sikker på hvor mange, men vi har vært på mange gode alfavikner, og vi har opplevd sterke ting før. Men nå var jeg ordentlig sulten på noe helt nytt. Noe som skulle forandre livet. Så var det fredagsmøtet i går kveld, da jeg trodde ikke det skulle skje noe allerede da. Fordi jeg pleier å være litt treig, så jeg tenkte at det blir sikkert søndagen på meg. Jeg sto der nede, og så var det akkurat som jeg så et syn, at Jesus sto på vannet og sa «kom». At jeg var en av de som var i den båten, som det var tøft å gå over kanten. Men det slapp ikke tak på bildet. Så Jesus sa «kom» en gang til. Og så måtte jeg bare gå fram. Og da stiller jeg meg sånn, for jeg vil ta imot det han har for meg. Og så ble jeg jo bedt for. Noen av dere så jo at jeg deisa i gulvet. Og så når jeg lå der, så var det akkurat som Jesus fortsatte å vise meg ting. At vi skal få lov å være veiryddere på den plassen vi bor. Og vi er fra veldig mange forskjellige plasser. Og at vi skal få lov å komme hjem. For det som vi har opplevd her, det jeg har opplevd her, kan ingen ta fra meg. Nei. Og det som jeg opplevde på gulvet der nede, jeg tror det ble en hel time. Men det kan ingen ta fra meg. Jeg prøvde å dele det med foreldrene mine på telefonen i sted, men det er ikke lett å forklare noe sånt nå. Men jeg lå der, og Jesus han bare skylla over meg med sin kraft, gang på gang. Og Solfrid sa, vi kan spørre om mer, sier Solfrid. Og jeg bare sa de samme ordene. Jeg vil ha mer, Jesus. Og så kom han på nytt, og det var bare sånn at jeg lå der og kjente et trykk, et fysisk trykk i hele kroppen. Og det skylte gjennom meg gang på gang. Og det var indre legedom dette gikk om. Fordi at jeg kjente at jeg ble bredda innvendig. Jeg har vært veldig sliten. Og jeg har en veldig travel jobb. Jeg selger robotfjøs og reiser mye og veldig mye ansvar. Så denne høsten her så har det vært veldig slitsomt. Og jeg vet at jeg må mer i tjeneste. Jeg vet at jeg må. Det er et veiskille i forhold til balanse mellom jobb og tjeneste. Og det som jeg opplevde på det gulvet der, det er det ingen som skal ta fra meg. Den datoen kommer jeg til å huske så lenge jeg lever. For det var så stort. Og i tillegg så viste han meg det der med veirydder. Så kanskje jeg skal begynne i veivesenet? Jeg vet ikke.
fra fjøssystemer til veilesen. Men jeg skal lese fra Jesaja 40, og, det, og dette er ord som, som jeg har fått av Gud før. Og, og det er jo Johannes som rydder vei for Jesus, men Solfrid, hun var i Matteus i går, og, og så der spør Jesus, hvem sier dere at jeg er? Hvem sier dere at Jesus er? Og jeg har lyst til å fortelle dem jeg møter nå, at Jesus er herlighet. Jesus er noe fantastisk. Han setter mennesker i frihet. Han gjør at mennesker blir fri og fra depresjon, angst, fra alt som tynger. Fordi Jesus, han er kjærlighet. Og det er nettopp det Johannes hadde som oppgave, å rydde vei for Jesus, så menneskene skulle se, der er Guds sønn. Og han er bare herlighet. Jesaja 40, fra vers 3. Det lyder en røst fra en som roper i ødemarken. Rydd Herrens vei. Gjør hovedveien for vår Gud jevn gjennom ørkenen. Hvert dal skal heves. Hvert fjell og hver haug skal jevnes. De bratte stedene skal bli til en slette. Okkupert landskap til flatt mark. Herrens herlighet skal åpenbares, og sammen skal alle mennesker se det. For Herrens munn har talt. Det at vi er her nå er ikke tilfeldig. Jeg tror at dette er en viktig del av den vekkelsen som kommer over landet, det som vi opplever her. Det kan godt hende at dette er kirkehistorie, det vi opplever denne helgen. Jeg tror på det. At vi skal gå hjem og så bringe dette til menighetene våre. Og så skal vi få se stor vekkelse iblant oss. Det tror jeg. Amen. Oh, stor du er.
Jesus er her. Det er ikke så lett å skulle snakke på hans vegne når han er her. Vi vet jo at han er midt iblant oss. Vi vet det. Men vet vi det? Jeg har fortalt tidligere, men ikke så mye her. For sist jeg var her, så fikk jeg lov å oppleve noe spesielt. Og jeg fortalte da vi var på Sortland, så jeg fortalte. Men allikevel så er det noe med det at jeg kjente igjen at jeg ble minnet på at jeg skulle fortelle. Og jeg tenker, jeg starter der, og så vet jeg liksom ikke helt hvor jeg ender hen, men vi må bare starte der hvor jeg kjenner at jeg... Og må ikke tro at jeg er noe sånn hellig og flott, og at jeg har fått det så mye greier. Kanskje jeg trenger mer i nåde enn alle dere, det er kanskje derfor jeg får noe av dette, jeg vet ikke. Men i hvert fall så var jeg her, og så... Og det er liksom her det skjer. Men jeg er vist ekstra... Jeg har vel null filter her, da. Men i hvert fall så var vi i tilbedelse. Rein tilbedelse, sånn som nå i forkant av møtet. Men dette var søndag formiddag, og jeg hadde fri. Jeg hadde ingen oppgaver, jeg hadde ikke noe jeg skulle gjøre. Det var ingen jeg skulle be for, det var ikke noe som helst. Det var noe som jeg slag og tenkte, å, så deilig kan jeg bare være sammen med Jesus. Da kan jeg bare nyte og bare sitte og være i tilbedelse og bare la han få lov til å gjøre akkurat hva han vil. Og jeg kjente at jeg trenger det her som Tormod snakket om, hvile. Jeg trenger hvile, jeg trenger å sette meg ned med hans føtter og bare hvile og tilbe ham som alt handler om. Og i lovsangen så kjenner jeg jo det at jeg bare gir meg over til det Jesus har, og bare la hjertet mitt tenke, jeg bryr meg ikke noe om hva de andre tenker, at der ligger jeg som en klut igjen. Ja, ja, så ligger jeg som en klut igjen da. Det får ikke hjelpe det. Så jeg bare, og jeg ble liggende på gulvet, og så reiste jeg meg litt igjen, og så lå jeg litt, og så reiste jeg meg litt igjen, og så alt dette som jeg kjente i hjertet mitt da. Og så plutselig, mens jeg står der, og jeg står med hendene sånn som jeg har gjort så mange ganger før. Mens jeg står sånn og på en måte innenfor hans åsyn da. Som vi gjør så mange ganger. Så plutselig så merker jeg. Og jeg står akkurat omtrent der hvor Ellen er. Der hvor Ellen står nå. Jeg står med øya lagt. Og mens jeg står der så merker jeg at noen kommer inn og opp. Gjennom midtgangen her. Og jeg ser det, men jeg har øya lagt. Og jeg ser føtter som går rolig over den der løperen der. Rolig. Og det er ikke sko på. Og de er vakre. Og jeg ser hvordan de beveger seg sakte oppover. Og helt ned til foten, så får jeg se en hvit, myk, stofflignende kappe. Du kan ikke beskrive det. Det var sånn fløte, det var sånn noe mykt, det var sånn noe sånn som du ikke kan beskrive med norske ord. Og det var så mykt over føttene, altså det var så stille, og det var så utrolig, så du turte nesten ikke å puste. Og så... Over det igjen så var det et sånt skimmer. Akkurat som det var et sånt skimmer av blått og gull og sølv og lilla og alt det sånt tynt lag. Som du bare kunne ikke vite når du sluttet og begynte hva som var stoff og hva som var skimmer. Og så jeg han komme opp og så stilte han seg rett foran meg. Jeg tenker vi sier, det var to og tre er samme i hans navn. Der er han midt iblant oss. Ja. Så det er hvor mange ganger har jeg stått sånn, og nesten følt at han er her.
Men akkurat da så sto jeg sånn, og jeg turte ikke å åpne øya i det hele tatt. Jeg merket han stoppet rett foran meg, og sto der bare rett foran meg. Og på en måte bare møtte meg, der, ansikt til ansikt. Og det eneste jeg ønsket å gjøre, det var å falle på mitt ansikt. Det eneste jeg ønsket å gjøre var å falle på kne. Innenfor kongenes konge, herrenes herre. Jeg kunne liksom skimte gullbeltet, jeg kunne skimte hendene hans og kjortel, og jeg kunne se delvis naglemerkene. Jeg kunne se, kan man si, noe som på en måte minnet om at det var noe brunt, gyllent hår, da, men det er jo ikke noe viktigere. Jeg burde kanskje ha sett rett i ansiktet på han, men jeg kjente nei. Men jeg klarer ikke. Jeg klarer ikke hvis jeg bare kan få lov, så jeg tryglet og ba Jesus der og da. Kan jeg være så snill og få lov å gå på kne? Vær så snill og la meg få lov. Jeg klarer ikke å stå for ditt åsyn. Og det var ikke sånn at det var liksom, jo ja, vær så god, det må du gjøre eller noe sånt. Men det var bare, og jeg kjente jeg tryglet igjen, Jesus, vær så snill, jeg klarer ikke å stå. Og så får jeg tillatelse, og jeg klapper sammen der foran Jesus føtter. Og han står helt rolig. Og igjen inni meg så ber jeg om tillatelse til å få lov til å bare strekke handen fram og røre ved føttene hans. Jeg følte jeg måtte be om tillatelse. Og jeg fikk det. Og det er ikke fordi jeg gjør så heldig, det handler ikke om det, kanskje jeg bare trengte det så veldig der, det var bare, jeg trengte det vel så veldig, og han vet hva vi trenger. Og det skjedde så mye mer her da, fordi at jeg observerte at han etter hvert begynte å bevege seg rundt rommet, og jeg så det, og han talte, og han gjorde en utrolig mye ting, og så var det et menneske som lå på gulvet, og så tenkte jeg, å Jesus, når du først er her, kan ikke du helbrede? Kan du ikke liksom fikse, når du først er her, han er jo alltid her, altså det er bare, men liksom, kan du ikke la liksom kappa bare komme borti den personen som ligger her? Og så bare merker jeg bare, nei, det er dere som skal gjøre det, jeg har allerede gjort det ferdig, men det er dere som skal det. Og så sier han to sterke ord som har runget i meg siden. Han redde nevnte det så vidt her. Og han sier det med alle utropstegna og all den kjærligheten og alt det han kan klare å oppdrive i denne utrolig vakre stemmen som du bare kan høre inni deg på en måte. Du bare vet at det er han. Så sier han bestemt og klart, tro meg. Ikke tro på, men tro meg. Og i Jesu nærvær, som vi har snakket om oss, i Jesu nærvær, så må vi tro at han er nær. Og vi har sier det igjen og igjen, Jesus er her. Ja, Jesus er her. Ja, nei, Jesus er her. Han er her midt iblant oss. Han er til stede for å berøre deg. Han vil høre hva du har på hjertet. Han er interessert i deg. Hvem du er. Han er her fordi du har kommet. Og han har bestemt seg for at han vil møte deg. Og så er det en sånn glede å kunne bare høre han si, tro meg. Og så er tilbudet. Tro ham. Han er her. Han er her, og alt er mulig. Midt i denne opplevelsen så er det mye som skjer, og det er mye styr, og det er mye flott, og det er mye fordi at alle får jo ikke helt med seg hva det er som skjer, sånn egentlig, fordi at det blir jo litt spesielt.
Men borti et hjørne da, så det jo litt rabalder som gjerne blir når pinsevenner blir litt ivrige. Det mye latter, det mye hyling, det mye sånn plutselig som veldig uro. Og i denne uroen så kjenner jeg hvordan Jesus bare på en måte, akkurat som han på en måte forsvinner for meg. Jeg ser han ikke, og jeg bare... Nei! Nei! Ikke gå! Du må ikke gå! For det var akkurat som denne støyen og dette her, det på en måte gjorde noe i forhold til hele rommet. Det var sånn akkurat som han var der, men han på en måte trakk seg litt tilbake. Det var ikke det at han elsker at vi er sammen, og at vi fryder oss og alt det der, men det var liksom den her at jeg opplevde, nei, ikke gå! Og det var så skremmende for meg, at han på en måte skulle bli borte, at han liksom, jeg vet jo han er her, jeg skjønner jo det, jeg er jo ikke helt, jeg kan jo skriften, men dette her med at han skulle bli borte for meg, at jeg ikke skulle høre ham, at jeg ikke skulle se ham, at jeg ikke skulle få lov til å høre mer, og vite mer, og kjenne mer, og få lov å erfare enda mer. Og vi har hatt noen timer sammen siden i går. Noen kommer jo etterpå, men det får ikke hjelpe det, men de andre, vi har jo hatt noen timer sammen i hans nærvær. Og kanskje du ikke har merket det. Kanskje du ikke har kjent det som, og det er helt greit. Det gjør ingenting. Men likevel så har han vært her. Og han er her. Og vi hadde så sterkt møte på formiddagen, og altså, det var en sånn, jeg klarte nesten ikke å puste. Så sterkt var Guds nærvær her, jeg klarte nesten ikke å puste. Jeg måtte liksom ta meg sammen for å klare å få pust ned i lungene, for jeg kjente det var tungt å puste. Rett og slett fordi nærværet lå så tungt nede, og det var så hellig, og det var så rent, at det kanskje noen oppfattet meg som streng når dere begynte å prate, men bare, ikke forstyrr. Ikke begynne å prate om møtetider og kaffekopper og suppekoking og jeg vet ikke, alt mulig forskjellig nå, for det er hellig. Det er hellig når nærværet kommer på den måten. Og det var så utrolig sterkt som jeg, når møtet var over omsider, og jeg vet ikke hvor lang tid vi brukte, jeg har ikke peiling, men i hvert fall, jeg kjente hele kroppen den dirra av dette Guds nærværet, at tenk at vi får lov. At vi får lov. Å være så nær på et sted som de fleste tenker, hæ, ballen min, hvor er det igjen? Her. Og denne her undringen som blir, og denne her beundringen som blir, og så prøvde jeg liksom å få slappe av, tror jeg har spist det, jeg vet ikke hva jeg holdt på med, jeg prøvde og sånt, og så kom jeg tilbake, og så kjenner jeg liksom på denne, møte, og så får jeg panikk. Jeg får totalt panikk. Predikanten får panikk. For jeg klarer ikke å høre ham. Jeg klarer ikke å høre. Det er så mye støy. Det er så mye støy, og da mener jeg liksom, det er folk i alle rom. Det er folk på do, og det er folk overalt. Men det er jo fantastisk. Jeg sa til Bjørn, det er så herlig, det er jo folk i skuffer og skap. Det er jo bare fantastisk. Men jeg må ha stillhet, jeg må være sammen med Jesus, jeg hører ikke. Og jo mer, og her de holdt på med øvelser, det var nylig og herlig musikk, og jeg tenkte, nei, slutt! Og vet du, så åndelig, vet du, det går ikke an, det er liksom herlig kristen musikk, og du bare, nei, slutt! Og jeg tenkte, er du blitt gæren, jente? Har du blitt helt totalt? Og Bjørn min, stakker han med flere tømmer, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, ikke sant? Og så må jeg ærlig, jeg er personlig, vi er mennesker. Og du vet, det var så bukser og sko, for i alle verden, bare, nei, jeg finner ikke det jeg skal ha, hvor er bygmannen min, og hvor er, og bare helt panikk. Hvorfor? Jeg hørte ikke Jesus. Jeg klarte ikke å stille hjertet mitt til ro. Jeg fikk panikk når jeg ikke kunne høre ham. Jeg følte meg så alene, jeg følte meg så bortkommen, jeg følte meg så fortapt. Jeg tenkte, jeg kan
som til og med noe så herlig som å øve til lovsangen for et møte. Og så er det bare sånn, jeg må stillhet. Jeg må få høre ham. Jeg må få høre stemmen hans. Jeg må få høre, ikke bare føle, men jeg må få lov å kjenne at du kan lytte oppover samtidig som du lytter utover, samtidig som du er til stede, så er du lyttende og lyttende og lyttende og lyttende. Du vet, jeg vet ikke om du er klar over det. Dette her er en kampzone. Dette er ikke noen koseklubb hvor vi blir underholdt og liksom, å, nå skal vi ha en fin sanger, nå skal vi synge din sang, nå skal vi tenne et lite lys, nå skal vi ha en liten duk, nå skal vi med en liten barn. Og så skal vi liksom dikke, dikke, dukke der. Altså, det, vi leker ikke menighet. Kjære Jesus. Det er blodig alvor. Vi trenger å høre ifra himmelen. Hele tiden. Og dette her, dette rommet her, du synes kanskje det er herlig, men det at du vil ikke tro hvor mange timer vi har vært på kne i forkant, mange mennesker, for å be igjennom. Fordi det hele helvete har vært løs, for å si det på godt norsk. I det usynlige som ikke du ser, så har det vært en kamp om din sjel. En kamp om at du skal få møte Gud. En kamp som mennesker, de bruker tid i bønn og bryter åk for at du skal få ta imot. Ja, vi har en fiende som ikke vil at du skal oppleve noe som helst denne helga. Kan du være så snill og unnskyld fransken din, kan du spytte den i hvitøyet og si nei, jeg skal ha det av Gud? Må vi slutte at han skal drive herje med oss? Og det er, jeg føler ikke ditt, og jeg føler ikke. Hva for noe føling? Jesus er her. Han er midt iblant oss, og han ønsker å snakke til oss. Han ønsker å tale direkte inn til deg. Ikke bare gjennom predikanten, men han vil tale med deg. Så som Trygve fortalte, at han fikk lov å høre tiltale fra Jesus. Hvordan Jesus snakket med oss og kom. Og han gikk. Og når han gikk, så fikk han enda mer, hvor Gud talte direkte inn i hans liv. Er det ikke det vi ønsker oss? Og når han taler, så må vi ta vare på det. Og verne det. Når det kommer budskap her, så virrer enten Idde eller jeg rundt med en mobiltelefon. Og det er ikke fordi vi har tenkt å ringe til himmelen eller noen andre. Det er fordi at vi ønsker å ta opp disse verdifulle hilsenene ifra ånden. Den hellige ånd taler igjennom sitt folk. Det er ikke bare enda et budskap. Den hellige ånd benytter mennesker til å formidle noe inn i vårt liv. Og disse budskapene, de tar vi vare på. Og vi prøver sånn underveis da, for å skrive dem ned. Og så går vi tilbake, og så minner vi oss på. For det står, har Gud virkelig sagt? Ja. Han har sagt at han skal bruke oss. Han har sagt at han skal utruste oss. Han har sagt at han elsker oss. Han har sagt at han vil døpe oss i hele ånd og ild. Han har sagt at han vil åpenbare sitt ord og sin kraft. Han har sagt at han har liste på liste på liste på liste. Hva har han sagt til deg? Hvor ofte har han snakket til deg? Gjennom budskap, gjennom forskjellige, gjennom skriften. Og hvis du er som meg, så glemmer du det. Å, halleluja, det var så herlig på det møtet, og så kommer du liksom 14 dager etterpå, så begynner du å hamre og et eller annet, det er ganske sånn, så har du glemt hva han sa. Skriv det opp. Få det på papir. Få det ned. Alt som Gud gir deg. Fordi den dagen som du kjenner at det stormer, da trenger du det. Skriv det opp. Bruk det. Ha det for en regnværsdag som du ikke er helligåndsregn på. Du bare er sånn der uvær. Gud har talt
over dette stedet. Så mye. Og det siste ordet som han ga meg i forhold til det her, det var at det skulle være et værskifte. Et værskifte. Skal du være med på det? Skal du være med? Eller skal du bare tenke, ja, det var et fint møte i Ballangen. Halleluja, var så koselig. Jeg var veldig god kaffe. Brownies var ekstra gode. Sol hadde vi også. Ja, det var så fint at det. Enda et stevne, enda et møte. Eller vil du ha et værskifte i livet ditt? Vil du ha noe nytt i livet ditt? Du må lytte, og du må lytte, og du må lytte til hva ånden sier til menigheten. Og hvem er menigheten? Det er du og deg. Vi er hans hender og føtter. Kjære Jesus. Vi leser i Bibelen om et mektig møte. Alle de herlige troende i Jerusalem. Alle som kalte seg for jøder, som Israels folk. På den siste store dagen i høytiden. De har hatt mange dager med feiring. De har hatt mange dager med forskjellige religiøse utøvelser av forskjellige slag. Og på denne siste dagen i høytiden så står alle folk i givakt og ser hvordan prestene bærer vann og øser. Prestene bærer det hellige vannet som et symbol på da klippen brast. Da Moses slo på klippen og vannet kom. Det er jo det representerer, den delen av historien. Det er derfor de helte vann, det er derfor de gjør det i den biten der i forhold til de ritualene som de hadde i den forbindelse. Det var for å minne om da Moses slo på klippen og vannet strømma. På denne dagen så er alt folket sammen. Og de står der, og de følger med, og de minnes. Og de minnes alt som Gud har gjort. De minnes alt om hvordan han førte dem ut av Egypt. Hvordan han redda dem. Hvordan han redda dem fra dødssengen. Hvordan han fikk dem gjennom Rødehavet. Hvordan alle disse tingene skjedde. Alle disse minnesteinene. Alle disse tingene, alle disse flotte, fantastiske tingene. De kom opp i minnet, for de hadde minnet dette her igjen og igjen og igjen og igjen og igjen. Og det var stort å se hvordan prestene bar dette vannet fra Siloa for å helle. Og så står presten der. Så skal han til å helle skålet. Plutselig så kommer en mann. Midt i alt så er det stemmen av han som du kan høre gjennom hele historien. Hvor han kommer og så sier han, den som tørster, den som tørster, han kommer til meg og drikker. Jeg er klippen med det levende vann. Jeg er klippen som gir det levende vann til mitt folk. Jeg er den som det strømmer levende vann ut av. Jeg vil gi dere. Jeg er lei av kopier. Jeg er lei av flotte minner og historier om den gang da, og alt som var så fint og så flott, og alt det der greiene der som jeg vil ha Jesus. Jeg vil ikke bare minnes hva han gjorde en gang den gang da. Ja, jeg vil minnes det med glede. Jeg vil ikke glemme det. Men jeg vil ha ferskt brød hver dag. Jeg vil ha fersk manna. Jeg vil ha rein Jesus hver dag. Jeg vil ikke ha noe som er formet av fortid. Jeg vil ha han i dag. Jeg vil høre han og hans stemme i dag.
Og han sier, enn i dag, om du hører hans stemme, så hører du han sier til deg akkurat i kveld. Denne lørdagskvelden, så sier han, om du tørster, kom til meg og drikk. Kom til meg og drikk. Jeg beklager, altså, det jeg heter Solfrid, det får bare stå til. Jeg synes vi er en tafatt gjeng. Men hvis Gud vil ha meg, så er jeg her. Han vet hvor jeg bor. Ja, han vet godt hvor du bor. Funker det for deg? Å sitte hjemme og vente på at han skal komme dit? Nei. Kanskje han sier at du går ut av teltet. Gå ut av det vante, gå ut av komfortzonen, for jeg har noe til det. Jeg vil møte deg. Ja, og så kanskje du til og med er så heldig at du har klart å komme deg på et møte. Det er jo fantastisk å få rota seg på et møte til og med. Og selv når han sitter her på bakste benken. Hvis Gud vil helbrede meg, så gjør han det nå. Hvis Gud vil døpe meg hellig om, så gjør han det nå. Eller så er det, nei, hvis Gud vil døpe meg hellig om, så gjør han det i kveld når jeg har lagt meg så ingen ser på. Vi må høre hva han sier. Vi må høre hans stemme. Han sier, kom. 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 Jeg vil gi deg å drikke. Nå. Vi kan ikke diktere Gud om hvordan han skal gjøre ting. Liksom, ja, du skjønner, Jesus, han kjenner meg, han skjønner du. Han vet at jeg ikke liker å være en offentlig person. Så han kommer helt sikkert til å berøre meg når ingen ser på. Jeg har hørt om folk som har blitt døpt i Helligånd over frysedisken og kakker deg i vei. Så bare pass deg. Jeg var til og med en kirurg som vittnet om det når vi var på Reimann bankeskolen, så vittnet han om at i det han sto over pasienten. Forvent det uventet, fordi Jesus er, Jesus er her. Og det er en sannhet, og ikke en med modifikasjoner. Jeg tenkte liksom jeg skulle slå opp i denne Bibelen, men det... Jeg bare taler det som jeg kjenner kommer bare i hodet mitt, noe som jeg endelig kan høre. Men sånn, jeg turte ikke å gå ned her før jeg kjente at ørene mine var åpne. Jeg turte ikke å gå ned. Jeg tenkte på at jeg sendte jo Bjørn ned da, for å hente veska mi. Og så sier jeg tid at jeg friker ut. Ja, han stakker ut. Ja da! Ja. Han er jo så skjønn, stakker, han har sett meg frik ut før, da. Og så kommer han opp igjen, antageligvis da, med feil beskjed. Så sier jeg, altså, det må ikke dere misforstå, det er sånn veldig mye, så sier jeg, ikke pastoren min! Jeg trenger pastoren min! Du må jo skjønne at jeg trenger pastoren min! Ja. Altså, nå er jo jeg har jo en pastor i menigheten hjemme, selvfølgelig, men altså, som på reise, så jeg bruker deg som pastor, jeg bruker deg for alt du har vært. Du er veldig god på det. Jeg trenger pastoren min! Desperat! Jeg holder ikke med mannen min, nei! Han er mann! Jeg beklager, men det er bare sånn. Og heldigvis for meg da, så kommer jo da pastoren min. Og der står jeg og vet, jeg hører ingenting, jeg hører ingenting, jeg hører ingenting, jeg kan ikke gå, jeg hører ingenting. Så hun stod og ja da.
Vi er mennesker. Predikanter er mennesker også. Vi må være ærlige med hverandre. Vi er ikke så perfekte. Jeg kan bli svevende på min rosa sky. Så skal dere liksom bare ta imot meg som en sånn... Og bøye dere støv, liksom. Som en eller annen, nei, jeg er en dust innimellom. Jeg friker ut innimellom. Noen ganger jeg hyler og jeg skriker og jeg sier, jeg hører ikke. Jeg får panikk når jeg ikke får lov å høre ifra himmelens herre. Når jeg kaver meg opp i all verdens tull og tøys og styr. Og la meg lure. Bort. Og da var jeg sånn, fordi jeg sitter her, tenkte jeg, satt opp, hun gikk jo ned, og dere var jo sånn, da var jeg så flott det. Og så tenkte jeg, nei, jeg sitter her, jeg går ikke ned til. Jeg går ikke ned. De får preke de. Jeg går ikke ned. Kommer ikke på tale. Ja. Men jeg skjønner ikke hvordan man tør å gå hjem hvis man ikke hører fra Gud. Jeg begriper ikke hvorfor jeg tør ikke. Det en eller annen som nå ringer etter. De... Er det min? Jeg har vet ikke hvordan jeg skal slå meg. Sånn. Går bare ut igjen. Ja, men den slår jeg, slår jeg. Vi må være ærlige med hverandre, folkens. Vi må være mennesker. Gud bruker mennesker som er ærlige, som er sanne. Som er ekte, og som ikke har noen fasader og prøver å få det til, så tror jeg det at de, hvis de kan slutte med den prestasjonsangsten sin, og bare høre hva Gud sier. Han har invitert oss inn i sitt nærvær denne helgen. Jesus er her. Her og nå. Han vil møte deg nå. Han vil fylle deg med Hellige Ånd nå. Han vil at du skal gi respons nå. Ikke bare sitte der, ja, Gud vet hvem jeg er. Han vet det, derfor venter han. Derfor venter han på deg. Han venter at du skal gi en form for respons. At du skal gi en form for tilbakemelding. Hva som helst. Noe det trenger ikke være at du kommer løpende opp og snør og tårer og alt det der greiene der. Det kan jo du ha behov for det. Men han har kommet for å møte deg. Det er ikke du som har kommet for å møte han. Han var her og ventet på deg når du var på vei hit. Han er din lege. Han er din advokat. Han er din rådgiver. Han er din frelser på alle områder av livet. Han er den du er totalt avhengig av. Og jeg håper at du er litt sånn som meg, at du friker ut når du ikke hører fra himmelen. Ikke slå deg til ro med vanlige rutiner og ting som er bare sånn vi gjør som vi alltid pleier å gjøre. Ikke slå deg til ro med det. Du må høre fra himmelen, for vi lever i en tid hvor mørket er så mørkt, og mennesker lider. Og Gud skal ikke komme og redde noen. Han skal sende deg. Det er du som er hans våpen imot død og fortvilelse. Det er du. Det er deg han vil bruke. Alt er mulig. Men vil du? Det koster. Det gjør det. Og det er ikke alle som er villige. Sånn er det bare. Men jeg tror du som er villig til å sette deg til sies en sånn helg som det her, og bare komme og investere tid sammen med Jesus. Jeg tror at du er utvalgt.
at du er kalt for noe mer enn å bare sitte og dingle med beina på et møte. Jeg tror at det at du har kjent i ditt hjerte at du skal komme hit, du er kalt til noe mer og noe større enn bare å gå og vente på et eller annet. Han kaller på deg. Han kaller på sitt folk. Kom ut. Kom ut. Det er din jobb å gå ut av komfortsonen. Det er din jobb å se den her lille skya i det fjerne og strekke deg ut etter den. Det er din jobb å handle på ordet. Og det er ikke gjerningsreligion. Men det handler om at han kommer oss i møte når vi løper imot ham. Så kommer han. Og denne her, det skal vi bare knuse alle vantro. Vi skal knuse alle lenker, alle bånd, alle ting som hindrer deg fra å gjøre det Gud har bestemt for deg. Så mye som du vil. Og det... Jeg skulle ønske at... Jeg skulle ønske jeg kunne gjøre det for deg. Men det er du som må gjøre det. Og ikke tenk så smått. Tenk stort. For Gud er en stor Gud. Nå ser du så alvorlig ut at du skal få et bibelvers på toppen. Jeg må vel gå til Matteus da. Matteus 27 og 28. Slutten av Matteus 27 så står det om at Jesus ble godt gjemt. De forsøkte å dekke over og få han vekk og holde han skjult på en veldig spesiell måte. Det står det at denne her rike mannen da, som heter Josef, han begravde jo da han ga jo Jesus graven. Og Maria Magdalena og den andre Maria var der og var vitne til at han ble lagt der. Og i slutten av Matteus 27 fra vers 62 så står det: neste dag, som var dagen etter forberedelsesdagen, samlet ypperste prestene og fariseerne seg hos Pilatus, og de sa: Herre, vi kom til å minnes hva denne forføreren sa da han enda levde. Etter 3 dager blir jeg reist opp. Gi derfor påbud om at det skal holdes vakt ved graven til den 3. dagen, så ikke disiplene han skal komme og stjele ham, og så si til folket han er reist opp fra de døde. Da ville den siste forførelsen bli verre enn den første. Pilatus sa til dem: her har dere vaktmannskap. Gå bort og vokt graven som best dere kan. De gikk da bort og sikret graven ved å forsegle steinen og sette ut vakter. Jeg lurer på om Pilatus hadde en liten mistanke om at det her var mer krutt enn han klarte å holde på.
For som han sa til disse vaktmennene, det var jo ikke bare noe sånne som han bare finner på et gatehjørne, dette var kraftige romere. Dette her var ikke noe pingler som han satte som vaktmannskap, men det som, gå bort og vålt graven så best dere kan. Og i tillegg da, så forseglet det graven. De forsøkte å holde Jesus bort ifra menneskene. De forsøkte å dysse ned sannheten, alle de ordene han hadde sagt om at han skulle komme igjen. Alle disse ordene at han skulle stå opp igjen. De forsøkte alt de orket med alt de hadde, enda de tror nok de hadde mistanke om at det ikke var mulig. Men de forsøkte det. Og så i kapittel 28 så står det videre. Etter sabbaten, da det lysnet mot første dag i uken, kom Maria Magdalena og den andre Maria for å se til graven. Og se, det ble et stort jordskjelv. For en Herrens engel steg ned fra himmelen, gikk fram og rullet steinen til sides og satte seg på den. Han var som lyn å se til, og klærne hans var hvite som snø. Klarer du å se det for deg? Der står altså disse to damene, to kvinner, de står der, og de ser antageligvis både graven og seilet. De ser alt som er som det skal være, og vaktene som står der sånn. Og mens de står der, så begynner bakken å riste, og jordskjelvet kommer, en vær vil jo løpt for livet. Men nei da, der kommer det altså en engel. Og han bare spaserer bort og fjerner steinen. Denne steinen som er så tung og så vanskelig, det er Gud. Ingenting kan stoppe det Gud ønsker å gjøre. Og så ikke nok med at han bare tar vekk den steinen, han klatrer opp og setter seg. Se hva jeg kan. Gud er overlegen i sin demonstrasjon av sin kraft. Så står det i vers 4, de som holdt vakt skalv av redsel for ham, og de ble som døde. Sterke, tøffe gutta skalv i knea av jordskjelv og engler. Sorry, gutter. Gutta svima av når det ble i tersen. Og der sto damene som om ingenting hadde skjedd. Dette er jo normalt. Selvfølgelig. Jeg beklager, gutter, altså det er bare... Nå er ikke dere romerske soldater, nå er dere gudsmenn da, så vi får jo ta det sånn. De skalva redsel for ham og ble som døde. Men engelen tok til ordet og sa til kvinnene, frykt ikke, jeg vet at dere søker Jesus, den korsfestede. Han er ikke her. Han har blitt reist opp slik som han sa. Kom og se stedet hvor han lå. Skynder du nå av sted og si til disiplene hans, han har reist opp fra de døde. Og se, han går i forveien for dere til Galilea. Der skal dere se ham. Se, jeg har sagt dere dette. Du skyndte seg bort fra graven med frykt og stor glede. Og de løp av sted for å fortelle det til disiplene hans. Og se, Jesus kom i møte med dem og sa, vær hilset. De gikk da frem og omfavnet føttene hans og tilba ham. Og da sier Jesus til dem, frykt ikke, gå og si til mine brødre at de skal dra til Galilea. Der skal de se meg. Resten kan du lese selv. Engelen åpna grava og inviterte de som klarte å stå på beina inn for å se. Det var ikke for å slippe Jesus ut. Skjønner du hva jeg sier? Det var ikke for å slippe Jesus ut. Graven var allerede tom.
Den var forseglet. Den var Jesus går igjennom stein, tredører, vegger, hva som helst. Guds kraft er så enorm at ingenting kan holde Jesus borte. Ingenting kan holde Jesus nede. Ingenting kan holde ham nede i livet ditt. Og jeg sier at ja, må du lukke opp hjertedøren din. Ja, jeg beklager altså, men jeg har stått så mange ganger nyfrelst. Åpne hjertet ditt, Solfrid. Ja! Ja! Men du må åpne hjertet. Ja, men å, hvor er døra da? Ja, liksom, ja, håndtaket er på innsida. Ja, jeg finner ikke noe håndtak. Altså, jeg har vært så frustrert. Ja, men du må åpne hjertet ditt. Ja! Hvordan gjør jeg det da? Ja, men Jesus kan ikke komme inn hvis ikke du åpner hjertet ditt. Liksom, har du sett dette maleriet hvor Jesus står og banker, ikke sant? Ja. Og så sier alle, ja, håndtak er på innsiden. Du ser ikke noe håndtak der. Er ikke noe håndtak der? Nei, nei. Det er nøkkelhål kanskje da. Det er det. Ja, han står jo der og banker da. Og den der, dette hanka, den er på innsida. Men du skjønner at Jesus, han er vel ikke avhengig av det der håndtaket. Han kan bare gå rett gjennom den. Ja, men det er så hardt her, det er så stengt her, det er så stengt, og det er liksom så vanskelig her, for her er liksom, alle er så harde. Halleluja. Han som kommer ut av grava, ut av en klippe, uten å åpne døra en gang. Skulle det være umulig for han å komme inn i hjertet ditt og berøre deg? Det er bare av nåde alt sammen. Du trenger ikke å krangle og rote og prøve å finne et eller annet håndtak. Jesus er fullt ut i stand til å komme inn i ditt hjerte, inn i ditt liv, inn i denne hverdagen, inn i alt som du trenger. Han er fullt ut i stand til det. Han trenger bare at du sier to bokstaver, og det er noe som heter... Ja. Ja! Kun ja. Og på ditt ja, så går han gjennom ild og vann. På ditt ja, så går han gjennom stengte dører. På ditt ja, så går han gjennom all din vantro. Gjennom alt som er, så bryter han igjennom. Hør Herrens ord. Glem håndtaket. Glem døra. Ha blikket festet på Jesus. Og hør ham. Få lagt ned all støy. Og hør ham. Lær deg å høre stemmen hans. Som sier, dette er veien. Vandre. Mange som kommer til møter selv fra redsel, bare de hører tunge tale, men de kan godt sitte og høre på og se på åndenes makt. Jeg skjønner ikke på. Jeg er selv fra åndenes makt. Jeg skjønner ikke av tunge tale. Jeg har gitt det jeg kjenner i hjertet. Kanskje du har tenkt at dette var hulter til bulter, og det var jo ikke innledning og tre punkter og avslutning og alt det der greiene der, så det blir jeg meg ikke dutt nå. Ja, det gjør jeg ikke, så hvis ikke du liker den måten jeg preker på, så ikke kom. Det er så mye bra predikanter her. Du vil ikke tro hvor mange gode predikanter det er her. Se, Astrid er jo her, støtt og støtt. Det kommer høyt på hendene i stedet. Det er mye bedre. Det er veldig god, da. Det er veldig god å høre på. Men som er sant, liker du det ikke, så ikke kom, da. Det er jo helt i orden det. Jesus! Åh! Kjære Jesus, nå hjelper man seg ikke røre så fælt. Glem det her med hjertedøra. Glem det her med alle disse hindringene som du mener, ja, det er så smått og dårlig, og hvis vi bare hadde det, og alt dette greiene her sånn. Ja, hvis jeg bare ba mer, og hvis jeg bare gjorde ditt og datt og sånt. Hva om du bare sa ja?
Og sånn du ble frelst. Det holder det. Så får Jesus gjøre resten i ditt liv. Lista er lagt. Jesus er her. Jeg har sagt mitt. Nå er det din tur. Vær deg selv. Vær naturlig sammen med Jesus. Ikke frik ut akkurat her. For det har jeg gjort for deg i dag. Jeg er ferdig med det. Håper jeg. Men la ham røre ved deg. Sånn som han vil. Hvis du ikke har skjønt det, så er vi på vei over i ettermøte. Jeg vil være så frampå og bryte gjennom all slags vantro og tull og tøys at jeg vil invitere deg som er syk til å komme fram til forbønn. Vi som er på første radene her, vi bare flytter på oss. Og så vil jeg at du skal komme, du som er syk. Og så vil jeg at du som kanskje aldri har vært med og bedt for noen eller hva som helst, jeg vil du skal være med og be for de syke. For dette er normalt. Det er dette vi gjør. Vi er Guds folk. Og vi har også, selvfølgelig er det jo flere av oss da som skal være med og be. Jeg har sett så mye helbredelse. Jeg vet at Gud både kan og vil. Så jeg vil åpne opp for det, at jeg vil utfordre deg. Er du syk på en eller annen måte, så vil jeg at du skal komme i Jesu navn og tro at han er her, og tro at han vil berøre deg. Jeg utfordrer deg ganske hardt, jeg vet det, men du får tåle det. Nå er det jeg som står her. Og så skal vi be for andre behov også. Men det her ønsker jeg å legge lista på akkurat nå. Så nå er du invitert. Herved. Så kommer den til å flytte seg etter hvert som du kommer og beveger deg. Men hvis du sitter på første rad og er syk, så ikke flytte. Halleluja. Kom i Jesu navn. Vi bare henter flere stoler hvis det trengs. Eller kan stå og stå litt der. Oh my dear God.
Yes, you are.